Ja, da har vi kommet fram til den store finalen, og for å rette opp en liten misforståelse, så er det altså Åse og Mosse som er finalistene våre. Beklager det, Mosse, at det var litt rot, men vi kan ikke stole på disse videoveggene våre alltid, vet du. Datateknikken tar litt overhånd, men du er med oss. Og det har skjedd såpass mye under sending nå at vi er nødt til å ha en ekstra nyhetssending. Og derfor har jeg den glede og ære av å ønske Dagsrevyens medarbeidere velkommen hit til studio. Stig på, kjære venner! Ja. Det er jo slik det skal være, det. Her har vi noen av superkjendisene i Dagsrevyen, kan vi si. Det er sjelden de er oppe så sent, men vi har jo også en som har sluttet i dag. Ja, ja. Bjørn Hansen, sett deg ned, du, og ta på deg en liten. Skal vi se. Her er altså poenget at dere vet jo det at nyhetssendingene både i radio og fjernsyn må foregå på et såkalt normert språk. Altså at man snakker nynorsk eller bokmål, sånn at man alle forstår det. Men disse medarbeiderne her kommer fra vidt forskjellige steder. Og som dere ser, når også herr Hansen bretter opp sin mappe, så har vi altså da tre alternativer her, og vi skal få en ekstra nyhetssending som går fortløpende. Og dere skal altså notere, som du forstår, Mose, når Nils Gunnar Lie snakker, så skal du sette A, B eller C, og så videre bortover der. Og dere må ikke kikke på hverandre, så hva dere skriver, mener jeg. Så, jeg ser det på ham, ja. Du ser det på ham, ja. Og så noterer dere fortløpende bortover, så skal vi se hvor vi har kommet. Og herved har jeg den ære av å presentere kveldens ekstra nyhetssending. Vær så god. Vignett. Ja, det var første gang vi fikk applaus for vignetten. Ja, da får vi hjertelig velkommen til denne ekstraordinære sendingen fra Dagsrevyredaksjonen, der vi aller først skal til Stortinget for å høre det aller siste i striden om regjeringsmakten. Vi tar inn av Bjørn Hansen. Ja, her nede i Stortinget, her står de på hodet alle sammen. Og slik står de bestandig når de kauker om å skifte regjering. På hodet, og med begge skankene trygt planta i løse lukta. Høyre har fått det for seg at han Presthus ikke har fart nok på kommagene sine. Så de prøver det ene skonummeret etter det andre for å finne statsministerskoene til han. Og han Bondevik, den rongkallen. Han har nå periodevis vært samboer med å Gro i nesten 12 måneder. Hadde han vært på Menighetsfakultetet, så hadde det vært jevnt slutt etter 12 dager. Men han, Bondevik, han har det ikke lett heller. Bare hun Gro snur seg ure bitte lite grann over på høyresida si, så blir han klemt skinnflat mot Senterpartiet hennes. Nei, eneste måten å få hun mamma dokk fra bygda ut av den statsministerstolen på, det er å sende bu på beredskapstroppen. Og her nøtte det verken med lensmenn eller bona. Få inn en ekte bygutt, han Willy Haugli. Tilbake til programleder. Ja, er det løye at det vet krig og ufri verden og slikt kan gå an? Og enda verre skal det vette. Bare hør her hva pinjonskap han Tor Johannessen har kommet over. Ja, lauslevnaden i denne krigsringkastingen, den har nå endelig begynt å få liksom følge for disse som later som det arbeidet der oppe på Marienlyst da. Etter et styggelig langt møte der en Bjartmar sjøl og styret i Menighetsfakultetet, de svalla. Og det var jo felles problem da, og det resultat, det ble det til denne svallingen. For nå, alt, like etter møtet, så sender Bjartmar ut rundskriv i alle hyller i hele huset. Og der står det at de som ikke er gift, men som bor sammen, skal ut ur Marienlyst på rappen med en eneste gang. Og de behøver ikke komme atter før i 1989.
Og når det gjelder akkurat dette med denne programposten senfredag, så var denne stunden i fare, men der har altså vi fått ny programleier, der han er radiobiskopen Sigurd Lunde, han tek over som ny programleier. Attende til Nils Gunnar. Ja, tenker jeg seg til at slikt kan gå føre seg i et truandes land. Ja, det er så felt at det. Men tro om det er bedre i Amerika. Vi setter over til Kari Sørby, så over der. I Amerika, der er det vill baluba. Alle går rundt og spør seg selv. Etter han der er Ronald Reagan, eller den stirvede nærkjæringen han har fått seg, hun Nancy, som styrer landet. Det er i hvert fall ikke noen som sier noe til meg, sier Ronald selv til Dagbladet. Han fortelte der at det han helst ville få til, det var noen velsignet møter med de der iranerne. Han ville at det skulle bli greit mellom de og vi. Det kan vel ingen fortenke han i som hører hod og spektakkel som der har vært. Og så forteller Ronald til Dagbladet. Midt mens vi sitter der og palaverer med en liten knekkort. Ja, vi altså, ikke de. Så sier iranerne plutselig at de vil ha våpen. Våpen, sa jeg, sier Ronald. Eller blir gal i høve. Jeg har ikke sett en skyder siden jeg løp rundt som cowboyer i Hollywood. Og så det der evige pengegnålet. Nå sier jeg det rett fra levra her og nå. Jeg var den første som fortelte at det er kanskje noen penger i denne saken. Men jeg vet ikke hvor pengene kom fra, og jeg vet ikke hvor det er blitt av. Hele mirakelset er blitt en balaklava rundt beinet mitt, sier Ronald. Og så sier de at myndighetene skal gripe inn, og henne skal vi gripe, sier Ronald, og så slutter han med et sukk som kommer fra dypet av den lille sjela si. Jeg syns det er grusomt lite greit å være med just nå, og alt det sier han til Dagbladet. Ja. Ja, da er det bare kroppsøvinge som står igjen. Og før vi skal runde av denne ekstra sendingen, så skal vi ta inn en direkte rapport fra han Terje. Men hvor var det når du var ifra? Glestadroa. Glestadroa, ja. Vær så god. Jeg hadde aldri trodd jeg at det vært så mye hard ved inn Johan Styrslestugen fra Breiskjell. Da hadde de holdt kretsmesterskapet oppe i Glestadroa. Han hadde vært litt krimsjuk i brøst om natta og kom aldri for sent til starten. Han rakk bare å glasses til et par kakeskiver før han la i veggen. Det var fryktelig kalvølig om morgenen. Men en Johan spekulerte likevel om han skulle legge under litt lilla. For det begynte å bråne ved middagstid, eller ved dugorsleite. Og da ble det glepptak, det sa han at du setter på. Og taktikken, den holdt. Han tok inn halvannen minutt på lykkjommen, og på de siste 11 kilometer så såg de bare blårøyken ta. Tenk jeg om en hatt stuen til å ete frokost før den drog. Da kunne den være Øunlin og Vasperen og Ulvangen. De kunne ha fløg i stafett om, og likevel hadde de bare sett revet til han Johan Styrslestugen. Så nå går vi bare og venter vi på OL i Calgary oppe i Glestadroa. Det er bare satt opp Nils Gunnar. Ja, ja, vi kan bare beklage da at teksten gir datt ut under dette siste innslaget. For sannelig var det ikke lett å forstå. Men da har vi ferdige med denne runden i den ekstra sendingen. Vi ser tilbake til programleieren Sigurd Lunde. Ja, da skal vi se hvordan det har gått dette her. Og kanskje Åse vil fortelle hvor du tror Terje Dalby kommer fra. Jeg tror jeg er fra Hamar. Og du tror Mosse? Ja, jeg også sa Hamar. Hvor kommer du fra, Terje? Ja, på 60-tallet så ble vi offer for sånne imperialistiske overgrep fra Gjøvik. Jeg er fra Vardal, men i storkommunen Gjøvik. Akkurat, så det var bom på begge der. Det var bom, ja. 0-0 forløpig, og så går vi videre da. Hva har du, Mosse, nå først på Kari Sørby? Der har jeg skrevet Flekkefjord, ja. Flekkefjord, og du har skrevet? Grimstad. Nei, men hvor kommer du fra? I himmelens navn! Du er fra? Jeg er født og born på Artillerivollen i Kristiansand.
Det burde ja. Jeg gjorde feil begge to der. Altså. Fremdeles 0-0. 0, ja. Og hva har du, Åse, først på bordet her? Åse har satt... Geilo, ja. Og jeg har satt... jeg har satt vindstreie. Satt og hva er det? Hva for noe, Tore? Og 1-0 fra Geilo, på en måte. 1-0 til Åse, altså. Du vant, det visste jeg. 1-0 til Åse. Og hva har du, Mosse, på Bjørn Hansen her? Der har jeg satt Narvik. Og du, Åse? Alta. Ja, hva du sier, Bjørn? Det her er jo grovt feil. Feil igjen. Ja, det er jo enkelte som påstår det er fra Karachi. Du kommer fra? Kreativ, Tromsø. Tromsø, ja. Så det er fremdeles 1-0 til Åse. Ja. Da blir det spennende her. Hva tror du, Åse, at... Øystese. Øystese og Mosse. Han tok jeg fra Stord, jeg for sikkerhets skyld. Hva ble det da, Nils Gunnar? Ja, det er Øystese. Øystese. Så det er 2-0 til Åse. Ja. Hva har vunnet? Jeg satt feil på alle sammen, jeg.